Takk for det, president. På tross av de to siste innleggene så ble det altså beregnet fra kyndig hold at det var et innsparingspotensial på 12 milliarder kroner, og disse 12 milliarder kronene hadde ikke tydeligvis dagens regjering behov for. Og i tillegg så vi jo, når vi la ut bud på den siste jernbanepakka, så la de altså et bud som var 6 milliarder kroner lavere enn det de i dag tar for å kjøre den samme strekningen. Hvordan de fikk til det uten det kravet med konkurranse, det har de vel egentlig ikke klart å forklare spesielt godt. Så ellers, president, det kan se ut som denne regjeringens fremste mål er å gjøre tjenestene til innbyggerne så dyre som mulig, med så dårlig service som mulig. Å slå sammen Vy og Flytoget er en god sosialistisk tenkning, men det er dårlig for samfunnet vårt. Monopol tar bort alle incitamenter til å finne smarte og kostnadseffektive løsninger. Det tar også bort behovet for å sette kunden i sentrum. Regjeringen har lagt frem et statsbudsjett som er sterkt preget av krigen i Ukraina og etterslepet etter en pandemi. Det må spares og kuttes, men når det kommer til tog, har regjeringen all verdens god råd. Solberg-regjeringen la opp til betydelige innsparinger, kostnadsreduksjoner og økt service og tilbud til passasjerene, men dette takker dagens regjering nei til. For meg er det like naturlig med konkurranse på jernbanen som det er naturlig med konkurranse i luften. Konkurranse gjør at togselskapene må finne smartere løsninger, og de må tenke på god service til passasjerene. Med tanke på det foregående innlegget, så er ikke luftfarten noe mindre delt. Det er beregnet at konkurransen på jernbanen vil spare fellesskap for mange milliarder, penger som kunne blitt brukt i innkjøp av nytt togsett, vedlikehold, utbygging av nye strekninger. Men nei, regjeringen prioriterer kostbare løsninger. Vi vet at samfunnets fremtidige kostnader er langt høyere enn våre fremtidige skatteinntekter. Med utfasingen av olje- og gassproduksjon vil staten få langt mindre penger til å løse de samme oppgavene som vi løser i dag. Det betyr at vi må kutte kostnader der det lar seg gjøre, og ikke minst der det ikke går utover tilbudet til innbyggerne. Da er svaret økt konkurranse på de områdene hvor det er naturlig, ikke økt statlig involvering i tilbud som det private løser på en betydelig bedre måte enn staten noen gang vil klare å få til. Solberg-regjeringens modernisering av togtilbudet har virket. I løpet av de 8 årene så vi en historisk satsing på jernbane. Det var den største satsingen på mer enn 50 år, og den virket. Stadig flere tar tog. I 2019 ble det gjennomført om lag 80 millioner togreiser. Det er en økning på over 20% fra 2013. Min påstand er at Flytoget har vært langt dyktigere på å tenke service enn Vy. Flytoget har dyrere billetter enn Vy på de samme strekningene, men svært mange passasjerer foretrekker Flytoget likevel. Siden Vy er størst, vil tyngdekraften føre til at det er kulturen i Vy som vil bli videreført. Mye av det som er bygd opp i Flytoget vil bli borte dersom de to selskapene slås sammen. Jeg tror også at vi vil få et dårligere togtilbud gjennom færre avganger enn de to selskapene har til sammen i dag. Takk.